Du slår en bikkjong en rem, man! Ja, ta den, ta den, ta den, jeg tar den med den ender, jeg tar den med den ender. Nei, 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 nei! Nei, unnskyld, nei, unnskyld. Jeg gjorde ingenting, nå går jeg. Nei, jeg trenger ikke tilgivelsen, det var tilgivelsen. Nei! Det er onsdag! Og vi spiller mange. Oi! Hei, velkommen, velkommen, velkommen tilbake! Velkommen! Nytt år, nye muligheter! Ja, på ja, denne, i dette året skal vi ikke ha noe skløtteguru-greier. Nei, men nå, vet du hva? Du starter med året med å si det første sier jeg skløtteguru. Nei, det er siste. Det er siste. Ferdig. Ikke noe mer. Men jeg har begynt å jobbe på teatret nå, og da vi har startet en liten musikkgruppe. Oi. Den er rett inn en gang. Ja, men vi har begynt å starte en... Dere trodde kanskje server. Jeg var død, jeg er med, jeg også, hei hei! Vi har startet en server hvor jeg har powergamer så jævlig, og nå skal jeg powergame her, nå skal jeg skaffe alt jeg trenger, folk som fanken, nice. Og nå skal jeg bare gå og finne... Men kan du gå og legge deg først, eller? Ja, ha med meg seng, jeg, for jeg er en ekte start. Gamer. Oh, ja. Jeg er en ekte gamer, du er bare en noob, jeg er level 22. Nei. Jo, det er en som ikke har sovet. Faen, Martin! Hey. Det er min seng. Åh, oh, da går jeg ut. Han stjal senga mi. Og jeg bare godtok det. Ok, husk å ta opptak da, Martin, så alt det mora du gjør faktisk blir med i videoene. Jeg filmer da. Har ikke jeg filmet før? Men halvparten av videoene er jo ikke du med, fordi jeg ikke har sendt opptak. Du er bare 50% med just. Nei, det er ikke fordi jeg ikke har sendt det. Det er fordi det er bugga. Alle vi andre er 25%. Alle vi andre er 25% av grus. Du er bare 12,5% av grus. Nei, alle. Ja, faktisk. Du hører meg stemmen i bakgrunnen her. Så er det 6,25% er pappaguru, og 6,25% er mammaguru. Og så er Martin som alltid sier klipp til meg, og så er det... Oi, her var det masse kuer! Ja, jeg hadde jo begynt å lage skilt, ja. Har jeg sagt klipp til meg, og så er det ikke noe? Ja, flere ganger. Det er gøy. Ok, men nå, vet du hva? Nå starter villain-arken min. Nei, igjen? Oi. Sier ikke det hver episode? Han skal være like dårlig som alle Marvel-filmene de siste nei, tre årene. Nei, hallo, jeg skal være Thanos også. Du, vet du hva? Jeg har tenkt på en ting, faktisk, Martin. Det er mye mer enn tre år siden, da. Hva da? I hele romhjula. Det at du mener at Dark Knight Rises er bedre enn Dark Knight? Ja. Nei, irritert. Har du sett Dark Knight Rises? Hvor mye plotholes det er i den filmen der, eller? Tom Hardy. Han brekker nakken og klarer å trene seg opp i et fengsel med å ta armhevinger. Han er Batman, da, bro! Nei, men han er ikke supermenneske, han er superrik. Han er supermenneske også. Nei, Batman er ikke supermenneske! Ja, men du må kjøpe, også, du klarer å kjøpe det, men... Hele politiforsen... Du kjøper at The Joker, han finnes, han er gærne psycho. Ja. Du må lære fra Jokeren. Au! Altså, hele politifronten, flokken, går alle sammen. Hele gjengen går ned i noen jævla kloakken. Alle sammen. For at de tror at det er en eller annen gærning der, og ikke et random SWAT team. Nå har jeg jo Optifine her, skal det ikke være lys under bakken da? Ja, jeg klarte det. Nei, sorry, jeg er ferdig. Jeg måtte bare få det ut. Det har kokt inni meg i tre uker, Martin. Jeg måtte bare få det ut. Han hadde ikke en fin jul på grunn av deg, Martin. Det var sykt. Jeg ville gå opp med gaver. Så du den i stedet for hjemme alene, eller sånn, typ? Jeg satt og furta i julemiddagen, ja, fordi jeg var forbannet. Nei, ok. Jeg måtte bare få det ut, sånn er jeg ferdig. Ok, kan du tilgi meg? Nei. Snu deg rundt. Ok, jeg er opptatt. Kan du snu deg rundt? Tilgi meg. Nei. Hva skal vi finne på i dagens episode da, gutter? Jeg skal... Jeg bygger villain-tårn! Fuck off! Hva skal til for at du skal tilgi meg? Nei, fuck jeg! Nå skal jeg ha det der lyse... Vil ha... En... How to get light caves Minecraft. Det må vi ikke holde på sånn her lenger da. Kan du tilgi meg? Nei, jeg vil ha... Vent da, jeg må finne shit. Gå vekk! Hysj! Jeg kommer til å være med deg helt til du tilgi meg. Hei, Mr. Muffin. Kan du få eieren din til å tilgi meg? Åh, hei, papegøye! Hvordan... Hva faen er det trimme? Har du papegøye, Martin? Ja! Jagge. Du! Jeg har masse bra ting. Hva faen? Har du tatt... Hva med fi... Åtte blokk som amethyst til i meg nå. Ja, hva mer? Fire amethyst shards. Ja, og hva mer? To enchanted apples. Og tre glowberries. Ja. Ja, vær så god. Sånn, det var det. Alt. Ja, iron horse armor nå, faktisk. Det er for mørkt i de hulene her, sier jeg. Kan du tilgi meg nå? En ting til. Det her blir bra, altså, gutter. Det her blir bra. Ja, lapis. Det er min lapis. Og den. Å ja, herregud. Musikkdisk. Sånn. Vær så god. Faen. Kan du tilgi meg nå? Hva er det? Var det alt? Jeg tror det var alt. Det er ekte. Jeg tror det var alt. Jeg tror ikke det var alt. Ja, men kan du tilgi meg nå?
Nei, jeg vil nok. Jeg driver, jeg kan ikke. Sorry. Jeg dreper bikkja di. Jeg prompa. Ikke drep bikkja mi, da klikker den. Samtidig med da. Da blir jeg rabiat. Nei, altså, du kan vilnark, si det, Martin. Du har jo ja, ok, det er greit, fair. Så mange ovner jeg har, egentlig. Det. Jeg har veldig mange fine ovner, kan du tidlig med nå. Jeg trenger den! Du slår bikkja din, drep meg! Ja, ta den! Jeg tar den nedover, Nei! Nei, din skyld! Jeg gjorde ingenting, nå går jeg. Nei, trenger jeg ikke tilgivelsen, det var tilgivelsen. Nei! Du drepte bikkja din selv. Jeg gjorde ingenting der. Hæ, er den død? Den stakk nedover. Jeg gjorde jo ingenting der, jeg har tatt opp. Jeg har den på kamera. Du slo meg, bikkja ble sur. Jeg prøvde å stikke av. Vi kommer aldri til å få noe gjort i den scenen der, for det er bare fucking villnarks over hele kjøla. Jeg har to villnarks her, det er en kake. Nei, det er... Overlevde bikkja. Døde bikkja. Martin sier ingenting. Den er garantert stein der. Du drepte den egen bikkja. Nei! Det er gjerne fett villentårn, kan jeg få det? Nei! Jo, hvorfor ikke? Bort. Jeg er jo... Jeg har lyst på en villenark nå. Der nå må vi! Siste gang du slo meg, så døde bikkja di. Skal du ta den andre også? Dette er ikke lurt. Hei! Jeg skal gå inn og se om han lever forresten. Ja, det må jeg sjekke av faktisk. Nå må jeg bekrefte han er ned. Han lever! Kan ikke dere skaffe litt blaze rods da, eller har vi det? Gå inn! Nei! Der da! Bli min! Dette er perfekt. Gå inn i portalen, Dennis. Gå inn. Jeg dør! Ja, gå inn, hva faen? Jeg gir mat. Bikkje. Nei, altså, den kommer til å dømme hvis den fortsetter sånn her. Kom igjen da! Gå inn! Jeg snakker til hunden, altså. Gå inn! Kom igjen her! Gå inn! Faens jævla drittkrek! Kan du få drept den bikkja? Jeg dreper den bikkja der. Nei. Bisse, snill. Bisse er det du har kalt. Ja, det er bisse. Jeg kommer til å lokke den ut mot stupet her. Ok, men jeg skal bare fange den her inne. Det er lurt, vet du. For da går døren ikke. Sånn. Jeg har ikke sett Per Perfekt og Kanel Kamel siden i fjor, jeg, gutta. Nei! Ok, nå er det trygt. Da kan vi gå. Nå orker jeg ikke mer. Nå skal jeg gå og bygge tårn. Men der er hunden din. Ikke f... Hei, hund. Du og jeg. Vi to. Slapp du og jeg og vi Nei, to. Nei, ingenting. Dennis! Jeg gjør en villnark ordentlig, skjønner du? Hvilket nivå er det jeg skal mine på igjen? Nei, hva er det du våger å gjøre? Minus 14. Nei. Hva er det du driver med? Gå inn. Nei, jeg vet ikke. Jeg husker ikke. Hva skjer da, Sander og Jonas? Der! Ja! Nei, jeg leter etter diamanter, altså, en gang for alle. Jeg har akkurat lagt ferdig et stort verk til fellesskapet. Åh, yay. Her står det gras. Det gjør ikke det. Gjør du det? Har jeg skrevet det feil? Nei, det står grus! Det står faktisk grus. Det står veldig fint grus også, ikke sant? Hvilken blokk er det å bruke egentlig? Deep slate cobble. Jeg synes det var faktisk veldig fint, Takk. Så må jeg få til å se realistisk ut. Du, hei! Jeg har ikke drept, ikke ta fair produkt. Er det grei? Jeg tenkte på meg selv, det faen, nei! Du er så dårlig i villen, at det er fælt og sånn. Du er jo... Hvem er du? Han er Dr. Eggman fra Sonic. Ja, Dr. Robotnik. Ja. Hva er forskjellen egentlig? Det er Dr. Robotnik han heter. Ja, nei, hva er med Eggman da? Det er ikke noe. Dennis! Hva skal du lage nå? Jeg prøver å gjøre det fint her. Grus. Det er grus. Grus. Grøs? Hva skjer her? Den skal bli så grøs. Hvor er det der hula jeg hørte? Grøs? Nei. Nå har jeg jobbet med å få det fint, og du bare kommer og ødelegger. Ja, det er... Du så egentlig greats nå. Det her er grunnen til at jeg ikke spiller Minecraft, gutter, fordi dere bare mobber. Nei. Alt jeg tar på, det skal dere ødelegge. Ja! Det var det alt viktig. Ja, da trodde du skulle ta fyr.
her, nå har jeg gjort min villnark, ok? Nå har jeg gjort litt herverk. Hva er det du gjorde egentlig med bikkja? Nei, den overlevde jeg, altså. Ja, nei, har du blitt senil, eller? Ja, jeg er sliten. Vi har filmet Little Company lenge, ok? Se den videoen. Ja, ikke sant? Nå skal jeg faen meg finne dør. Åh, finner jeg ikke frem til de zombiene jeg hører da? Men jeg må egentlig mine her, ja. Shit, jeg var sikkert. Nei. Jeg har jo ingenting. Hva er det jeg har drevet med i denne serien? Du har død ganske mye. Ja, det har jeg. Ja, for jeg har ikke flere diamonds, jeg. Ja, men jeg skal, jeg driver og jobber for å skaffe en sånn der vakker fortune pickaxe. Og den ja, skal jeg mine masse diamonds til alle gutta for, faktisk. Jeg må bare ha... Oi, til alle gutta? Ja. Jeg kommer til å få så mye diamonds av den pickaxen her. Jeg må bare ha fucking 32. Sånne jævler. 32, hva da? Emeralds er 26 nå. Damn, jeg har 6. Oi, ok, oi, akkurat nå, eller? Nei, men deg selv, eller har du det søkt? Jeg har 6! Jeg har 6, gutta! Kan dere ikke parre noen villagers mens dere er i gang, da? Martin driver og ligger mens vi gjør opptak. Faen, var det spennende. Jeg har 6. Ja, greit. Jeg skal drive... Men er det liksom er håndjager, eller hva skjer? Ja, jeg sitter og onanerer. Å, ja, ok. Ikke forstyrr. Eller, Jonas, kan du snakke litt mer? Ja, men jeg er så kjedelig i vinkelen, altså jeg gidder ikke. Nei, men det er ikke for vinkelen, for å si sånn, den er fint. Jeg får content, skyld. Ja. Skal vi sove igjen? Ja, det er for meg natt hele tiden. Kan ikke vi laste ned en mod som tilsier at vi slipper å sove? Nei, jeg vet ikke. Vi burde ha gjort det. Jeg er så svett etter at vi spilte Little Company, det er helt sjukt. Jeg er liksom gjennombløt. Det er helt vilt. Hvem er det som ikke sover nå? Dennis! Jeg sover! Sorry, det er meg. Tro meg, jeg sover alltid først. Ja. Så er du i senga min nå, Martin, eller kan jeg gå ned der og sove? Nei, nei. Hvem er det som lager så mye lyd der i pappegøya mi? Jeg får ikke sove! Nå ligger jeg og sover. Sleeping through this night. Hvem er det som ikke sover nå? Jeg sover. Alle sover nå. Greit, jeg begynner å mine litt, jeg. Eller, her gidder jeg det, jeg orker jo ikke det, fader. Vet du hva? Det er enda kjedeligere, jeg skal hogge tre, det blir jævlig fett. God damn, jeg er kjempefornøyd, jeg er kjempefornøyd. Det ser jævlig bra ut. Hva da? Grus. Grus? Det er grus. Nei, jeg vil gi kjærlighet til Per Perfekt og... Kanel Kamel. Ja, jeg må finne nametags til det, og se på de av... Også for nyttårsfeiringen, gutta, hæ? Åh! One night stand på Kanel Kamel! Oi! Vent nå! Jeg må sjekke om Per Produkt fremdeles har jomfru, to sek. Hva har du vært på nyttårsfest? Har du ligget? Her lå du med Per Produkt? Hvordan våger du å ligge med fienden? Fann, fy! Slem gutt! Ja, ikke rull! Nei, det synes jeg ingenting om. Nei, det er ikke innenfor. Det er utenfor, ass. Ok, jeg lager en liten base her. Skal jeg bare mine til jeg finner et høl som har masse diamanter i seg. Da kan du bare dra hjem til mora til Dennis! Ja, men hun er en skrøtte. Nei, det er så sykt å si om moren din, det er ikke lov! Tror vi hun ser på grus? Hvem faen er det som gjør det? Å, skikkelig ha med alle bøker, ja. Det var litt dumt. Ikke prøv deg, jeg dreper deg. Ikke prøv deg. Prøv deg, sa jeg! Jeg skal drepe deg. Skal dø. Sånn. Wow. Vil i fred, vi kjøter Martin. Oi. Nei. Hæ? Jeg kødda. Jeg drept en spider. Jeg pranket deg, bro. Ja, vel. Prank. Årets første prank, ass. Faen. Jeg sitter og ser feil vei, ja. Åh, jeg vet som du kameraet mitt i sted. Vent da. Jeg har, ja, jeg har også meldet to sekunder. Fuck. Nei. Sånn, da er kameraet med riktig sted. Beklager alle som ser på. Sånn. Sorry. Har alle snudd kameraet sitt på footage sitt? Ja, man. Yep. Ja, faen, det er bare meg og Martin som er dritt. Fuck, ass. Dårlig gamers. Ai. Nubus. Nubus, ass. Ok, nå leder jeg meg tilbake i stolen. Fordi nå skal jeg strip mines til jeg finner et høl med dia. Kan du hver gang du finner en dia? Det har du gjort før, hæ? Ja, men nå er jeg blitt en pro-gamer igjen. Men kan du ta deg et plagg for hver gang du finner en dia? Det kan jeg godt gjøre, for jeg kommer ikke til å finne dritt. Jeg har bare på meg bokser og t-skjorte, da. Nice! Da blir det fort nakenhet, men det var populært sist, det. Du har jo bikkjer her, Martin, hva er det som... Ja, de overlevde heldigvis. Hvorfor er du hjemme hos meg, egentlig? Nei, jeg er ikke hjemme hos deg. Hvordan vet du at du har bikkjer? Nei... Du bjeffer hver jævla natt. Hell yeah. Nabolaget. Plag naboene. Hva skjer da, Sander? Hva driver du med? Sander? Hæ? Hva gjør du?
Hvorfor var du her? Ja, nei, jeg er hos meg. Nei, Martin var plutselig hjemme. Han har noen tepe-command, så han er så redd for at han skal kødde med dyrene, så han har noen tepe... Snakkast, bro! Nei, for jeg vet ikke hva man skal gjøre nå, jeg. Nå sliter jeg litt. Vi må gjøre oss klare, vi skal jo drepe den graven. Ok, skal jeg ta og finne diamonds jeg også, da? Ja, content. Første er å få en diamond-hakke, og så putte enchantments på den. Nå har vi et fullt bibliotek igjen, da. Nei, jeg dabber jo bare. Ja, men Martin! Mitt hus er laget av grass! Ja, det var dumt. Da er ikke det en prank! Da er det rett og slett bare pøbleri. Hva er det du driver med bak skiltet mitt? Hva da? Jeg har gjort noe. Kan dere slutte å mobbe meg? Hva står du for noe? Det er så gus. Hva står du under? Anus? Nei. Nei, det er bare stang, sånn at det er oppe. Jeg er litt fan av fysikk, jeg. Det... Nei, fy faen, altså, du lille jøvel. Gå i vannet, da. Ah! Jeg blir mobba. Nå tar jeg snart en Jonas og går i eksil. Nei, det er ferdig. Jeg er pro-gamer. Ingenting kan stoppe meg nå. Bortsett fra at jeg ikke finner noen fucking diamanter. Pro-gamer-ark? E-sport-ark? Ja. Speedrunner-ark. Jeg har begynt å speedrunne igjen, da. Egentlig som en sånn mørk tre, men det har vi ikke her sikkert. Jo, jeg har faktisk, eller hadde. Det er ikke så langt til mørk tre hvis du går den ene retningen. Gå til deg, Jonas, ikke eksil. Ja, det er sant, det er vinter borti der. Har dere sett det? Hvordan, jeg vet ikke, er det en asiatisk greie å koke kjøtt? Samene gjør det. I wok, liksom? Jeg kokte kylling til pastaen min her om dagen. Hvor jævlig næst er ikke det? Koke kjøtt? Det er ikke næst, hva faen er det sånn? Men den koker du ikke. Indrefilet koker du ikke. Jo, den koker vi. Det er en klipp. Det er en referanse. Den er ganske bra, faktisk. Ja, men du koker ikke den! Jo, den koker. Det er drit med hester her ute, jo. Shit. Horses. Horse. I got my horses in the bag. Jeg så deg bare du spensker på! Se, jeg har offring til deg. Faen, jeg føler meg utrygg på serveren nå. Det er prank-episoden. Jeg driver egentlig bare og grinder sticks, faktisk. Det er bare å ha litt underholdning. Det høres ut som en spennende jobb. Skløtteguru! Det var ikke meg, Martin. Det var ikke meg. Jeg hørte det ikke. Det går bra. Det var meg. Har du lest den der boka jeg ga deg i julegave i år? Ikke den da. Den er superlist da. Har du sett Oppenheimer sin sist, eller Jonas? Nei. Nei. Det er ikke. Jeg vet ikke hvor jeg blitt av den Blu-ray. Jeg tror kanskje jeg brant den i fjellet nå. Fy faen. Har du trukket av den fine koppen jeg ga deg, Sander? Nei, den kastet jeg. Kastet den? Ingevild har prøvd drakta, by the way, men det er ett års drakt, så du må vente. Ja, det er sant. Jeg lover deg, jeg skal sende bildet. Sekundet. Hva med bildet du fikk av meg da, Jonas? Det står fremme. Jeg bare tar det vekk når jeg har Tinder-dates på besøk, så det er litt vanskelig å forklare. Det var fair. Hvem er det? Det er en sånn joke jeg har med gutta. Jeg sier bare at det er søstra mi. Gjør det. Og så sier du sånn, men hun er jo så digg, har du ligget med henne? Så jeg, Josef, jeg kommer fra Nord-Norge da. Ok, men du driver stripminer nå, Jonas? Ja. På hvilket nivå? Minus 53 er det som gjelder. Men jeg gjør det egentlig bare i håp om å finne en hule. Oi, jeg fant en hule? Det er utrolig mye mer effektivt å bare lete etter diamant i huler. Stripminer, ja, men det er gøyere å kjøre stripmining-konkurranse. For når jeg kommer ned til minus 51 nå, så skal det stripmines for den store gullmedaljen. Det kvarter jeg holdt på nå, jeg har ikke funnet én diamant, altså. Så utrolig gøy er det egentlig ikke, altså. Content! Ja, fy faen. Lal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 
la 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 Har du køddet med skiltet mitt nå? Nei. Fy faen, jeg hører det på lang vei.
Nå er det natta, bare. Jeg putta kjærlighet inn i det kiltet der, vet du hva? Nå logger jeg ut, og jeg kommer aldri tilbake igjen. Nei. Diamant, jo, for faen! Nei! Kødder du? To? Nei, det ja, men det telles ikke. To av tre sover! Ah, ja, fuck. Nei da, jeg kødda, boys. Jeg kommer tilbake igjen. Nei, men du må vente, vi skal sove nå. Faen, nå kommer jeg i hvert fall ikke tilbake igjen. Nå skal vi komme tilbake. Nå er det veldig velkommen. Har du begynt å se barnefilmer med datteren her? 5 måneder gammel. Ja, er det Baby Shark det går i, eller har du fått sånn The Notebook-smak allerede? Å, fy faen, please no. Nei, hun er ingenting ennå, faktisk. Hun skal helst ikke se på seg. Men vet du hva, jeg bare tar den dyan her. Hun ser på nyheten da, hun ler seg igjen. Skjønner ikke. Selv? Ja, du synes jeg er feil. Hva er det hun engasjerer seg over? Nei, hun ser noen dystert som skjer i verden, og så ler av psykopat. Ja. Du så Sindre Finnes hadde handlet for 125 millioner og knakk sammen. Der, ja. Åh, for meg. Er Martin her? Er du hjemme? Åh, for faen. Jeg er i tårnet mitt. Du, kom og se på hva jeg har gjort. Jeg har pyntet i byen her. Kom og se. Se, hør han omformulere seg i setningen han har kjent. Der ja! Yes! Ja, let's go! Ja, er ikke det fin? Anus. Nei, faen, du må ikke si det! Faen! Du er den verste villen ever! Jeg prøver å legge den innsats på fellesskapet, for bare drit tilbake igjen. Nei, jeg bare finner så det. Jeg bare bedre. Okay. Anus er vel bannable offense på YouTube? Hvis vi ikke tjener penger på det her nå, deres, ja, da tjener ikke du en krone. Da får Sindre bløre alt sammen, hvis det er problem. Vi får se. Åh, jeg prompa, ja. Jeg er vant til, hæ? Fy faen, nå er det... Martin er jo way into docking, vet du, så han er vant til at tårnet hans er for trangt. Jeg vet ikke hva det er engang, jeg. Når man putter ting inn i penishullet sitt. Ava! Det var en som gjorde det, faktisk, på ungdomsskolen. Docking? Er det på grunn av sånn docking-glader, liksom? Han lå med en Head & Shoulders-flaske, og så... Han lå med en Head & Shoulders-flaske? Ja, han putta kølla inn i, ikke sant? Og så fikk han noen sovepartikler inn i urinrøret, så han måtte legge. Det er jævlig fortjent, ass! Det er sant. Han får null sympati av meg. Men faen, de trappene her går jo ikke. Å, jeg vurderer å grave rett ned, ass. Vet du hva? Jeg gjør det for the culture. For the culture? Ny kultur, da? Latskapens Minecraft-spillere. Hvem er det som graver utenfor deg? Hvis jeg detter i lava nå, da vet jeg ikke om dere ser meg igjen her, altså. Du sier det mye i denne episoden her. Men det er, jeg vet ikke, jeg må ha en diamond inn i sjela mi. Ja. Minus 27. For det konkurransen har ikke begynt enda, Jonas. Nei, jo da, den har det, fordi jeg har fått 4 diamonds. Ja, men det telser ikke, for jeg har ikke kommet ned på nivået enda. Sa bror. Au! Hva faen, jeg datt ned, men jeg overlevde. Jeg fant en spawner. Jeg datt ned i et spider-nest. Skal jeg... Hvordan er det jeg... Du putter torches på alle kanterne, og noterer ned koordinatene. Som en good boy. Det er jeg hører! Men da har jeg faktisk en spawner nå, gutter. Jeg fant en spawner! Jeg fant! Nice! Hvor datt jeg ned fra, da? Dennis! Det er ikke meg. Jeg hører deg. Diamant! Ja, jeg er ikke i gang igjen, da. Nei, det telles ikke. Aqua Affinity, er det noen bra greier, eller? Fint, det. Ja, men det er liksom greit å bare ha det på hjelmen sin. Ja, for da kan du svømme evig. Nei, du er kjapp under vann, da. Det er ikke under vannet. Er det ikke bedre å putte det på bootsa sine da? Ja. Hva faen er det som skjer? Mm-hmm. Hæ? Ok. Mm-hmm. Hva er et høl der et sted nå som jeg må drive og finne? Faen. Nei, ingen som skjer. Åh, du grann... Nei! Jeg har ikke gjort noe som helst. Hva er det, en U eller? Gi meg en U! Er det V for villain? Åh, det er ganske epic da. Ja, det sa jeg. Putta effort i det for deg. Damn! Det skulle være en overraskelse. Ja, veldig hyggelig. Ok, da skal jeg ikke drepe deg først. Ja, takk. Hva da? Nei, jeg bare synes jeg måtte bare klippe til meg kjapt. Men ble ikke den veien fin? Jo, er det ikke... Det er for villain, håper jeg. Ja. Ikke for vagina eller noe sånt. Det går bra det også. Vagina tower. Vagina villain? Er det navnet ditt? Nei. Det er en fin type villain. Det er den villen jeg fucker med, for å si det sånn. Åh, fy faen, det er grovt, men sånn.
Og dette beklager, var en rolig og fin... Hva da? For at jeg ikke setter ut torches nå, men jeg har litt manko på det. Hva er det for et biff? Ja. Takk. Og blowjob, dagen. Ja, det er det. Det her blir nice, da. Mars, det. Ja, men det blir litt trangt, tror jeg. Å, helvete, det blir mye. Du liker det. Nei. Ta den tilbake. Nei, den står. Ja. Men, ja, det blir det bra, da. Ja, det blir sikkert bra. Hvordan får man sånn candles, da? Det er det man har, vet du. Candy, candy? Du må ha bivax, og hva var det andre? Jeg husker ikke. Må jeg ha bier? Ja, du må ha sånn bivax og fargebrød, mener jeg. Men er ikke du det, Jonas? Nei. Det var på landsbyen. Ja, det er sant det. Kjære at. Bang i serie, ass. Ok, men da må jeg ut og finne bier, og hvordan du gjør det. Da var det bål, og så var det... Bikube. Bikube må jeg finne. Og så er det ikke bare shares? Jeg tror det. Det er noen bier i nærheten av byen nå, altså. Ok, nå... Hva? Han inviterte en zombie, jo. Det var en sånn hanky-panky-lyd, men det var grei. Å, helvete! Var det så dårlig? Nei, det var bare masse zombier som inviterte deg igjen. Ok. Martin, det er ikke vondt å be til å raide alle andre hus så fort de er borte. Martin! Jeg vet at han er hjemme hos meg også. Det er ikke der kista er lenger. Den har flyttet han. Hvor er det? Den er her, tror jeg. Oh, ja. Jeg skal bare låne en gambla. Fy faen, jeg kommer hjem og jeg skal drepe dere. Jeg har ikke det noe som helst, faktisk. Jeg har ikke det. Hvor mange diamanter? Martin, du må jo falle. Har du sett Martin hele den serien? Han bare går rundt i alle sider. Nei. Som det er hans eget. By the way, det er du som har bevismateriale, for du tok den blokken som lå foran, og jeg har ikke noen blokk. Så nå... Hva, en cobblestone? Jeg eier ikke den. Kom dere ut av mitt hjem! Det er Martin som driver og raner deg. Nei, det er du som har fingeravtrykket dine på deg. Sindre, klipp til hva Martin akkurat tok. Er det rart at jeg gjemmer kjestene mine? Det er bare alltid du. Ja, jeg har ikke gjort noe, jeg lover. Jeg er som en sånn pest som bare står her og jobber for veteranene. Åja, det tok jeg da. Markus i Milnark, den er... Så langt så er den ikke bra som Loki. Loki, good shit. Det er jo ganske bra, Martin. Det er jo ganske bra. Jeg prøvde å terge dere, men dere... Det er en bra serie. Nei, Loki er ikke bra. Nei, jeg orker ikke å diskutere det. Nei, du gjør ikke det. Jeg kommer til å vinne. Jeg har ikke energi, jeg har ikke spist på flere tider. Au! Du spiste jo kalkun i stad! Ja, det var ikke mye kalkun, det var litt. Ja, spis litt mer da. Har du blitt treningsfrik, eller? Jeg, ja. Har spist kalkun og runker hele dagen? Ja. Runking er ikke trening, vet du, det vet jeg. Jo, har du sett armen? Du må jo brenne noen kalorier på det, da. Har du sett underarmen min? Jeg skal bryte hånd bak med deg neste gang jeg ser deg, og vise deg hva ekte styrke er. Fordi du runker mer enn meg? Det tror jeg faktisk ikke jeg gjør. Jeg øver på å lage barn, jeg er mer enn deg. Oi. Til tross for at du er i et forhold, din lille køkk. Hva faen? Jeg starter en villnark, kjære. Køkklord heter jeg. Den er meg, sånn. You're as cold as ice. Willing to sacrifice. I love. Den er til deg, Martin, for du kommer til meg og stjerner. Åh, jeg prompa. Oi, oi. Hvorfor er Martin stille? Jeg skal ut og finne bikube. Bikube? Nei, nå er det ikke noe mer å hente i den støgge hula her, altså. Jeg trodde du skulle si innholdsmessig, for det begynner å bli tynt. Kom an da. Ja, det gjør det. La meg hoppe opp her, da. Faen. Du har blitt litt tøffere siden sist, Martin, merker jeg. Ja, jeg begynte å gi faen, vet du. Ja, det merkes. Ah! Jeg trodde det var Dennis. Ah! Pappa hjemme! Ah! Hva er det dere driver med? Her er det en steinpenis på utsida. Det har blitt i anus der, ja. Jeg ser Dennis. Fuck off! Ingen kan vente lenger. Jeg venter på at jeg skal dra i en halvtime her nå, så nå må jeg bare gjøre det. Det må bli etter dagen. Skal jeg bare stå og følge med? Ja. Hvem knabba en diamond av meg? Ja, ikke, en diamond hver? Nei, nei. Jeg tok jeg på ekte. Ekte. Jeg tok to jern. Sindre, klipp til hva Martin egentlig sier til. Ja. Woo! Å, jeg skal fise til kribben til Martin, og jeg gleder meg. Fise i kribben min? Damn. Damn, son.
Hva er det du egentlig... Jeg prøver å skjønne hva det er du lager. Hvor er veien hjem? Hva er det du lager? Det er en hund som mangler. Hei, hvor er den hunden? Har du tatt den ned i hølet? Nei, stakkare biffeboffen. Bro! Nei! Bort. Nei, for faen. Ikke tett, jeg orker ikke, jeg er sliten sånn. Jeg begraver levende, faen, det er grus i din egen Houdini! Damn! Kom her da, faen! Buried alive for 7 straight days, det er vår egen Mr. Beast, jo! Orker ikke. Fucking hell! Nei! Var det hakka det? Nei, det er Anvil og datt ned. Har du sett hva jeg tegnet? Var det fint? Kuk! Au! Nei! Oi, helvete! Det avslører hver gang! Nei! Hva skulle aldri være en V, det skulle være en U. Og nå har fått deg svært hulesystem! Vær så god. Og her er det masse greier, jeg kan lukte. Det kan jo være et sånn akronym som står for, det er for kule... Kanskje... Underlig... Kuk. Nei. Kanskje underlig... Det var det dårligste jeg har hørt. Hei! Gjør noe bedre selv da! Gjør noe bedre selv! Nei, jeg er gamer ennå. Jeg er level 1000. Spending in player! Jeg synes det ble fint, ja. Det er kuktårne. Den ser jo ut som en kuk. Faen, jeg er flink med seg nå, jeg setter opp masse for meg. Nå har jeg det. Det står for karismatisk udødelig kar, det er meg. Okay. Ja, da sjekk hvor udødelig han er da, Sander. Nei! Til Battle Arenaen! Til Battle Arenaen! Ja, til Battle Arenaen, uten noe ting på deg, klær og alt. Ja, vent da, jeg må legge fra meg. Nei, jeg er dommer. Dia! Det må være lov å ha shit på seg, vel? I det ene hjørnet, legenden fra Skien! Henrik Ibsen. Woo! I det andre hjørnet! Ben klea seg! Ja, Martin klea deg! Klea deg! Åja, faen, jeg glemte det. Nei... Han brant opp alt. Legenden fra Skien! Nei! Sander Motherfuckingsdale! Oi! Han er sterk! Han er kjekk! Han er jævlig god i fotball! Oi! Det er Martin. Og det andre hjørnet! Nå kommer det noe piss, jeg vet det. Nå kommer det noe piss. Og i det andre hjørnet! Martin, let's go. Ja, nettopp. Kjell! Strats, gamer, gamer, gamer. Nei! Åh, veldig smart, men jeg klarer meg. Åh, jeg klarer på balla. Ikke. Åh, jeg klarer også på balla. Jeg kaster penger på dere, jeg. Woohoo! Kjem for meg! Hvor mye liv har du? Kjem! Kom igjen! Ja! Ja! Hvor mange liv hadde du? Fuck off! Nei! Skulle du dø, eller? Nei! Kom til pappa her, kom til pappa. Jeg hadde to liv igjen, Jeg har to liv igjen! Alright. Bra jobb, Martin. Takk. Hva vinner jeg? Jeg fant 7 gull. Hell yeah! Ta det gullet, da. Åh, vel fortjent. For en kuk! Ha det. Bra. Grus, bitch, yeah. Det gruser i stivet. Taper og suger som du får ikke bli med. Lagt ned 10 000 av timen, vi er ubegud.